Sånne ting som jeg egentlig ikke kunne så veldig mye av. Men når jeg flyttet til Oslo, det er vel kanskje ett år siden, så begynte jeg litt mer seriøst da. Så begynte jeg på Haralds for kanskje, det var vel i oktober eller november, og da begynte jeg virkelig å trene litt mer seriøst og litt mer rettet da. Hadde du et mål med treninga da du begynte på Haralds? Målet med treningen min, det var vel egentlig, å stille alltid liksom, sett veldig opp til hele miljøet, hele sporten og hele mentaliteten rundt det. Så var jeg med jobben min og så på NM i 2010. Og da ble jeg liksom litt forelsket i alle de fitnessbarene som var på scenen der. Da hadde jeg lyst til det også. Var det body fitness du hadde lyst til å stille i da? Først og fremst så var jo det body fitness jeg hadde lyst til å stille i. Men så har jeg trent ganske lenge da. Jeg var veldig, veldig liten før. Og jeg føler at på en måte jeg kanskje aldri kommer til å bli bra nok til den klassen. Og bli så stor og så hard. Så når bikini kom så tenkte jeg at det var kanskje litt mer min greie da. Og litt mer min, ja, kunne passe min fysikk mer. Så da ble det det. Hvordan tror du maten og treninga er i forhold til body fitness når du nå stiller i bikini? Maten jeg spiser i forhold til body fitness er vel egentlig helt lik. De som er diett mot body fitness spiser egentlig akkurat det samme som meg. Jeg ligger faktisk litt lavere enn de på kalorier og sånn da, for jeg har en god del fett å gå ned. Men ellers er det det samme med kylling og ris og torsk og egg og havregrøt. Treningen også. Jeg er ganske like. Jeg trener nå 5 ganger i uken. Og det har jeg gjort en god stund. Jeg begynte med 4. Og på en måte, sånn som det blir fremstilt da, så synes jeg at det virker liksom som de i bikini-klassen ikke trener fullt så mye som de i body fitness. Men det er jo helt feil, for jeg trener minst like mye som de, men kanskje på en litt annen måte da, og litt annerledes rettet. Men det blir mye trening, det blir det. Det er første gang jeg er på diett nå, og nå har jeg vært i 4 uker i går. Så det har gått ganske greit, men det er jo min første diett da, så det blir jo selvfølgelig en liten sånn wake-up call om hvordan det er å være på diett. Kanskje den første uken, da synes jeg det var helt jævlig å være på diett. Det var bare, hadde vondt i hodet, og gikk liksom fra å spise veldig mye akkurat hva jeg hadde lyst til å bare droppe veldig, veldig lavt. Så første uken var det veldig tungt, og veldig sliten, hodepinne litt sånn. Men nå så har jeg på en måte gått inn i litt sånn min egen boble, hvor jeg bare tenker at jeg er ikke på diett, jeg bare spiser det som står i kjøleskapet som skal spises. Så sånn sett, nå føles det ikke som jeg er på diett i det hele tatt. Men det kommer nok til å endre seg. Siste måned tror jeg at jeg kommer til å være passe sliten. Lever litt allerede på hvor mye koffein, kanskje. Målet mitt med å stille i bikini, det er veldig blandet, fordi at jeg elsker å trene. Jeg gjør det fordi det er gøy. Jeg synes det er på en måte det livet mitt handler om, egentlig. Jeg begynte å trene etter jeg hadde en litt sånn tøff periode hvor min mor gikk vekk og sånn. Og hun var jo skuespiller, så hun stod på en scene hele livet. Og når jeg fant ut at nå var open, det skulle jo være 10 dager etter hun gikk bort. På liksom, ja, akkurat 10 år etter da, akkurat 10 dager etterpå. Og da følte jeg på en måte at det var liksom et lite kall til meg om at når det er 10 år etter og 10 dager senere, så må jeg jo stå på scenen sånn som hun gjorde hele livet, da. Så jeg synes på en måte det blir en fin markering, og jeg har på en måte slått meg til ro med det, at
det er for meg selv å gjøre det. Og ja, da spiller det liksom, det spiller selvfølgelig stor rolle hvordan det går, men det er mest for min egen del. Så hvilke plassering jeg får, det skal jeg bare være fornøyd med, bare så lenge jeg klarer liksom å gjennomføre det. Moren din gikk bort, og det er flere i familien din som har hatt kreft. Tror du det er derfor at du er blitt så flink til å trene og spise bra? Ja, jeg tror det er på grunn av at på en måte, når folk forsvinner rundt deg, så får du på en måte en slags litt sånn forsvarsmekanisme. At på en måte, da ble jeg selv glemt av alt det med å spise og sånn. Og så gikk det på en måte opp et lys at liksom, du må jo faktisk være sterk og på en måte ta vare på de rundt deg. Så da begynte jeg å spise bra, jeg begynte å trene bra, jeg begynte liksom å på en måte bygge opp meg selv til å liksom hele tatt klare det, sånn sett. Og du blir liksom, du blir så mye sterkere mentalt når du først begynner å trene. Så det er på en måte det som jeg tenker reddet hele min syke og min kropp da, med, ja, med alt som skjedde. Så er liksom treningen, hadde ikke klart meg uten den, tror jeg, altså. Den har liksom skyld for at alt går bra, synes jeg da. Hvem er det som hjelper deg med diett og treningsopplegg, og hvem stiller du for? Det som hjelper meg er Harald på Haralds gym. Og det føler jeg liksom er der jeg har lært absolutt alt. Så når jeg kom der så ble jeg veldig godt tatt imot. Jeg har fått utrolig mye hjelp, så det er både Harald og jeg da. Så det er de som liksom støtter meg opp og hjelper meg nå på diett. Så sier jeg lykke til! Tusen takk!